Da er vi på testen med karbohydrater, og karbohydrater finner du teorien fra side 161 til 163 i Tellus 10. Monosakkarid, disakkarid eller polysakkarid, putt navn og formler i riktig boks. Ja, monosakkarid er de enkle sukkertypene. Det var glukose, som også blir kalt for druesukker, og fruktose, som kalles for fruktsukker. Og de monosakkaridene dere har hørt om, og begge de her to, de har den kjemiske formelen C6H12O6, begge to. Så i rad nummer to så har du sukrose, eller vanlig rørsukker, posesukker. Og det har formelen C12H22O11. Det finnes flere typer disakkarider. Og disakkaridene er jo satt sammen av to sukkerringer, mens monosakkaridene har kun én sukkerring. De to siste stoffene her, stivelse og cellulose, de kalles for polysakkarider. Så det er svaret på den oppgaven. Hva betyr ordet karbohydrat? Karbo, det betyr jo karbon. Og hydrat, det betyr vann. Så det her betyr karbonvann. Du må ikke tro at det betyr søtstoff. Hva skjer i fotosyntesen? Jo, CO2 og vann settes sammen til druesukker. Og så får man lagd oksygen. Også i prosessen der. Så CO2 og vann settes sammen til druesukker i fotosyntesen. Kobler sammen riktig her. Fruktsukker, det er fruktose. Så det er jo ganske lett. Så kommer de to siste da. Og da må du huske det at druesukker er glukose. Og sukrose, det er det samme som rørsukker eller strøsukker. Så det er den riktige kombinasjonen her. Forbrenning av druesukker i cellene til et dyr gir to stoffer. Ja, druesukkeret blir jo fordøyd av dyr. Det sendes til cellene, og i cellene så foregår det som blir kalt for celleånding. Og da bruker dyrecellene oksygen til å brenne opp sukkeret. Og som resultat av den forbrenningen, som man kaller for, det er jo ikke en ordentlig brenning, det er jo forbrenning, det går foregår ved lav temperatur og i flere trinn egentlig. Så det vi får ut etterpå, det er jo faktisk det vi puster ut, og den ene tingen er jo karbondioksid, og den andre er vann. Så det er svaret på den oppgaven. Planteetere kan fordøye en type sukker som andre dyr ikke kan fordøye. Hva heter den typen sukker? Det kalles på cellulose. Det er det som finnes i celleveggen til planta. Det finnes i blad og i stilk og i stammen på trær. En elefant for eksempel, han kan tygge i seg træ og klare å få sukker ut av træet. Her ser du en giraff som gafler i seg ganske tørre blad, men den får sukker ut av det der. Fordi den har et fordøyelsessystem og enzymer i fordøyelsessystemet som gjør at den klarer å gjøre det der faktisk om til druesukker igjen. Det kan ikke vi, og alle andre dyr som enten er altetere eller kjøttetere. Druesukkeret blir gjort om og lagret av planter i en annen form som sukker. Da. Hva heter den typen sukker? Den typen sukker kalles for stivelse, og det er det som finnes i potet og i spagetti og brød og sånt. Så det er den formen for sukker plantene lagrer, og det er den formen for sukker som vi mennesker er ute etter å skaffe oss når vi spiser plantemateriale. Stivelse kan påvises ved bruk av, og det som man bruker til å påvise stivelse med, det er noe som kalles for jodløsning. Så man drøpper noen dråper med jodløsning, de har sånn gul farge sånn som du ser på eplet her. Og hvis det ikke skjer noe, hvis den gule fargen bare blir sånn, så sier man at det ikke er positiv reaksjon, det er en negativ reaksjon. I denne lille eplebiten så er det veldig lite stivelse. I en potet derimot så er det mye stivelse. Så hvis du drøpper det her med jodløsninga på poteten, så får du en svart eller blåsvart farge. Og det er en positivt utslag på jodtesten. Hvilken modell viser druesukker glukose?
Ja, det du ser her oppe, det amylopektin. Det det viktigste som finnes I stivelse. Så du ser at det massevis av atomer I den. Det ikke C6H12O6. Så det du må huske på med druesukker og fruktsukker og glukose, fruktose, det at der det 6 karbonatomer. Du bare teller 1, 2, 3, 4, 5, 6 har du den der. Og så har du 6 oksygenatomer, 1, 2, 3, 4, 5, 6, og så har du da 12 hydrogenatomer. Den her, som du ser her, det vanlig rørsukker eller sukrose, den nummer 2 her. Den riktige molekylet det den. Vanlig sukrose, sukker, et disakkarid. Ja, det riktig, for vanlig sukker satt sammen av to sånne sukkerringer som har koblet seg sammen til ett molekyl. Og de to typene sukker som finnes I disakkaridet sukrose, det druesukker og fruktsukker. Så I ett molekyl av vanlig sukker så finner du ett molekyl av druesukker koblet sammen med ett molekyl av fruktsukker. Så vanlig sukrose det regnes som et disakkarid. Så kommer noen ting som skal kobles sammen. Hvis du har lest litt om karbohydrater I boka, så vil du kunne finne svaret på det her. Ta kanskje litt tid å komme frem til det, så kanskje det enklere hvis du ser hva jeg velger her. Stivelse, det har ofte greinete molekyler. Og den formen for molekyler som finnes I stivelse som har mye greiner, den kalles for amylopektin. Cellulose finnes I celleveggen til plantene. Det har vi vært borte I tidligere. Maltsukker, det bruker man I øl. Druesukker, det kalles for glukose. Og fruktsukker litt søtere, smaker litt søtere enn vanlig sukker. Så det det som de riktige svarene på den oppgaven. Stivelse kalles ofte for kostfiber, fordi det ikke kan brytes Fordi vi ikke kan bryte det ned, og fordi det renser tarmene. Ja, det jo riktig at det et stoff som blir kalt for kostfiber, men det ikke stivelse som kostfiber. Stivelse, det kan vi bryte ned og lage druesukker av. Men cellulose kan ikke vi bryte ned og lage druesukker av. Så det går gjennom tarmen og renser den. Så det feil ord som står der oppe. Det ikke stivelse som skulle ha stått I starten av setningen her. Det cellulose. Dermed så blir den her påstanden som vi har her feil. Og det var alle spørsmålene, og da vil vi se at jeg får full score på det.